Forholdsvis, altså forholdsvis bra. Men akkurat til selve skuddøyeblikket ser du at jeg gjør noe sånn bittesmå feil, litt grann for seg antageligvis. Og så der er Trace da, hvis du fra siste sekundet av skjelving og retter ut, får du det her? Ja, du kan gå inn i programmet etterpå og se på det. Ja. Det ligger jo lagret, alle dataene ligger lagret, det er masse forskjellige grafer og ting du kan gå inn på etterpå og studere dette, vet du, og se på. Du kan også se på dette, vet du, hvis det hadde vært litt før, ikke sant, og litt etter, og alt der sånn. Nå tenkte jeg, nå skal jeg bare skyte en 60.